Da ville det kanskje blitt hockey. Jeg har alltid likt hockey og spilt hockey på Løkka med gutta. Og så hockey er en idrett jeg liker. En øde øy. Anders Tronsen, kanskje. Han har jo et svar på alt. Han finner en løsning uansett hva det gjelder, så han hadde sikkert funnet opp en løsning for å komme oss vekk fra den øya, og så måtte det blitt han. Jeg syns Morten Skjønsberg er en klovn. Ikke klovn, han er morsom. Morsom type. Jeg kommer inn i garderoben og har alltid noe på lager som får meg til å le. Så Skjønsberg er en moro kar. Hva skal jeg si der, da? Thomas Sokolowski, kanskje. Han har en damer på hver finger, kanskje. Han har kommer han bak meg nå, eller? Det er typisk. Nei, Soko, han har mange damer, eller har og har. Han prater veldig med mange damer, og jeg har lest noen av de samtalene han har med noen av de, og det er Han er skikkelig romantiker. Måten han skriver på, han får alltid damene til, det er det verste. Så det lønner seg, så jeg må kanskje lære litt, da. Sergio Ramos i Real Madrid. Han er vært stor fan av siden jeg var liten. Han er ikke bare spiller nå, han er tøff i dueller, og han er en av verdens beste midtstoppere. Og måten han spiller på, det er noe som jeg liker å se på. Likte alltid å spille med Harmet når jeg spilte i Vålerenga. Var alltid en spiller du alltid ledig og spiller ballen til, han mistet aldri ballen, og han var alltid god medspiller, så det må bli Adu eller Harmet. Jeg liker ikke å spille mot Frode Johnsen, faktisk. Han, med tanke på at han er så god i lufta, det er ikke det at han er spesielt høy eller sterk eller noe, det er bare timingen hans og... Men sånn langs bakken så går det greit å spille mot han, men det er bare de luftduellene med han, og for han har en ekstrem timing som er vanskelig å slå. Det må vel bli opprykket i fjor, da. Det må være det største jeg har vært med på. Når supporterne stormet banen her, og det var god stemning, så det må bli det beste minnet. Det må bli noe biff, da. Biff av noe slag, og litt gratinerte poteter der med en god bearnésaus ved siden av, kanskje. Så får vi håpe det smaker. Jeg har jo en hund da, som jeg liker å være med, så det er jo å leke med bikkja og kose meg med den. Gå turer og... Så det må bli det. Det jeg skal si nå, det er ikke mange i Stabøk som vet om meg, men det er noen på laget da, som vet om det. Og det er at jeg har spilt i korps i 7 år, faktisk. Så når jeg var mindre, så var jeg en korpsgutt. Trommer spilte jeg. Jeg spilte trommer og litt trompet.